Janne. I dag så har jeg tenkt å fortelle 50 fakta om meg og mitt liv. Det er egentlig ikke så mye å si utenom at lyset kan hende det litt rart, fordi jeg bruker naturlig lys, og ja. Men jeg synes vi bare skal starte. Jeg er 16 år og født i 2001. Jeg spilte håndball fra 2. klasse til 10. klasse. Jeg går i 1. klasse på Nordahl videregående skole. Jeg går på media og kommunikasjon. Jeg er fra og jeg bor i Os, som er litt utenfor Bergen. Jeg regnet ut at jeg har kanskje brukt over 1000 kroner på Mountain i hele fjor. Jeg spilte fotball i 1. klasse, og jeg tror jeg var ganske søt. Jeg kan jonglere, og jeg er veldig stolt over det. Jeg kan også jonglere bananer. Jeg rømte hjemme fra når jeg gikk på barneskolen, og så måtte politiet komme og lete, og det ble sykt mye oppspill, og ja. Men det gikk fint da. Av en eller annen grunn så liker jeg å kalle vannet mine for løk eller løksuppe. Jeg elsker å dra på eventyr, eller generelt bare å reise. Jeg elsker Skittles. Jeg har legit en obsession med Skittles. Og jeg har Skittles oppe, så etter denne videoen skal jeg definitivt spise Skittles. Beste vennen min er betalt skuespiller. Det er Una og det er meg. Jeg elsker katter, selv om jeg egentlig er hyperallergisk. Og snart får kjære som en katt. Det kommer til å gå fint, men jeg kommer sikkert til å bruke mye allergimedisiner. Jeg elsker planter, men nå holder veldig mange på de å dø. Hun som heter Lola. En gang så hadde jeg ikke børstet håret mitt på sånn 3 eller 2 dager, og så satt jeg på skolen, så begynte bestevennen min å børste håret mitt på skolen, for hun syntes det så pustet ut. Jeg har tatt til Oslo for å løpe maraton, eller det var jo bare halvmaraton. Jeg har en helt egen fidget spinner-samling. I sommer så skal jeg til Polen og Tyrkia. Når jeg var liten så fikk jeg en spade i hodet, så jeg tror jeg har arr her et sted. Jeg liker å fiske. Jeg har familie på Østlandet. Kigos familie har hytte i nærheten av huset mitt, og en gang så møtte jeg Poen. Tilfeldig. Storebroren min er 2 år eldre enn meg, og så er han russ i år. Og så har jeg en lillebror som går i 8. klasse. Jeg er veldig glad i å lese bøker. Jeg elsker sånne der mysterium og folk som forsvinner. Så jeg er veldig glad i Sarah Høydahl sine videoer. Jeg er ikke mørkeredd. Før så likte jeg liksom gå ut på kveld eller natten og liksom bare finne på noe, eller bare gå rundt, fordi... Og så liker jeg at jeg vil ha stjerner. Favorittdrikken min er Mountain Dew, men jeg prøver ikke å drikke det så veldig ofte nå. En gang så dro jeg til Haugesund for å møte prepsen hennes. Jeg var en ganske så stor fan. Meg og kjæresten min er sammen i over 1,5 år nå. Når jeg var liten, og det var helg, og meg og brødrene mine skulle liksom få lov til å velge godteri i butikken, så gikk de liksom bort til godteri-session og valgte masse godteri. Og så gikk jeg og valgte enten laks eller jordbær. En gang så holdt jeg på å sovne i dusjen. Når jeg gikk på barneskole, så lagde jeg en blogg. Når jeg var liten, så elsket jeg iCarly, og jeg hadde lyst til å bli som de. Jeg vil fremdeles bli som de. Mitt aller første kyss, det var på ungdomsskolen. Når jeg var liten, så plagde storebroren min meg sånn hele tiden. Men det er vel sånn storebroren gjør. Jeg satt på innspillingen av Skam. Det var bare sånn et par minutter da, men jeg elsker fløtekantin etter poteter. Jeg tok nesten på et levende reinsdyr på Svalbard. Og så på Svalbard så spiste jeg også reinsdyrhjerte. Jeg har vurdert lenge å bli vegetarianer, men jeg elsker kjøtt alt for mye. Spesielt pinnekjøtt. Drømmen min er å bli programleder, eller egentlig bare generelt å jobbe på TV. Jeg sover fortsatt med kosedyr i sengen. Se for dere at jeg drasser det her med meg hjem fra Svalbard i en sånn liten bag. Når jeg var veldig liten, så sovnet jeg på et akebrett, sånn det så ut som at jeg var død. Så jeg tror det var tante dro meg bortover på et akebrett, og folk begynte å stirre fordi de trodde det var en død baby, egentlig. Noen av faktaene var kanskje ikke akkurat direkte om meg, men det er ting som omhandler livet mitt og som er rundt meg, så jeg følte for å ta de faktaene her med. Men hvis dere likte denne videoen her, så kan dere gjerne trykke på subscribe og like den. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!